Bibelen består av mange bøker. En av dem er evangeliet etter Johannes. Bibelen er delt opp i kapitler med store tall og vers med små tall. I kapittel 3 i evangeliet etter Johannes står det om Nikodemus. Han kom til Jesus på natten i all hemmelighet fordi han var redd for å spørre Jesus om alt han lurte på mens alle de andre hørte på. I vers 16 står det, for så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Dette verset kaller vi gjerne den lille Bibel. Og har du fått med deg dette verset, så har du kanskje fått med det viktigste i denne boka.